Hei på dere, alle dere der hjemme. Vi har seere både i inn- og utland, og velkommen til dere alle sammen. Til fire program i serien God jul Østfold med Kai Robert og gjester her på TV Østfold. Og vi i denne redaksjonen, vi skal love dere masse flotte artister. Veldig mange spennende gjester har vi å servere dere i år. Og vi tar alltid vare på den gode tradisjonen vår. Det er at Kalle, Karl Rune Nilsen fra Guttas Blomster, han skal få lov til å åpne sendingene våre. Og velkommen igjen, Kalle. Takk for det. Det er alltid hyggelig å komme hit. Det setter vi pris på. Vi er inne, Kalle, i en litt spesiell tid nå. Ja, men vi er det. Det er jo så mye som skjer, og det er klart at det påvirker jo også. Men vi er jo en hyggelig bransje. Og det er litt viktig. Så nå bør vi ikke være liksom masse penger for å gjøre det litt hyggelig rundt oss og sånn. Og det skal du vise oss et eksempel på nå. Ja, jeg tenkte det at hvis det er denne tida her, og ofte så blir det at de har ikke råd til, eller vi er så flinke til å gi det bort. Men dette her, det er noe man kan lage selv. Så det jeg har tatt utgangspunkt i er bare denne tørre klumpen her. Du verden. Ja, det er ikke rare greiene å skryte av. Men en sånn sak som det der sånn, den holder jo helt til påske. Ja. Så jula var helt til påske når det gjelder gutta oss. Det er fantastisk. Ja, og jeg tenkte egentlig bare at jeg skulle bruke en slags liten sånn der, som vi kjenner til fra før av, ikke sant? Disse kulene med litt sånn batteri, så det ikke er noe brandfarlig, så vi får besøk av brandvesenet, ikke sant? Ja, for dem er på vakt i år, sier de, at vi skal være litt forsiktige nå. Ja, så bare presser vi det bare litt helt enkelt nede. Du verden. Og jeg synes jo det er greit. Og så kan vi jo bruke noen sånne julekuler som vi kanskje har kjøpt litt for mye av. Ja. Kanskje veldig mange ikke har det juletreet som man hadde en gang i tida. Ja. Og så har man så mye julepynt. Og da kan man jo bare bruke opp de julekulene i dette her sånn, som egentlig er en veldig fin, snertende juledekorasjon. Som skal brukes, og som kan brukes helt til nyttår, synes jeg da. Vi snakker om restemat, men her snakker vi nesten om restedekorasjon. Ja, det synes jeg. Åh, ja, orkideer, ja. Eller cymbidium. Jeg har satt på dem sånn liten sånn en ekstra bagasje oppi med der ligger det vann til. Ja. Så holder de en ukes tid oppi der, og så må man bare bytte vann også, og er det på den igjen, vet du. De holder ofte en 2-3 uker, og kan holde lenger også. Men det kommer litt an på hvor varmt man har det da, vet du. Men jeg tenker bare sånn for farven sin skyld, at man kanskje får inn dette her også. Det kan jo være roser også. Men jeg tenker, Kalle, dette her må jo være litt gjennomtenkt fra deg. Det kan ikke liksom bare være sånn. Det er jo, altså det matcher jo så fint det du setter der nå. Jeg begynte når jeg var 15 da. Ja, ja. Du har holdt på med det et par år. Ja, ja, det er vakkert. Så du kan tenke deg, her er det så enkelt som det. Ja. Så går det an å bruke noen kongler da. Ja. Og så, du kan bruke det den veien der, men jeg er jo litt motsatt, jeg da. Ja, så jeg bruker det motsatt, jeg. Ja, du skal ha den veien. Ja, ja, ja. Så spennende. Jeg synes jo det er litt sånn snertent, ja. Å bruke det på den måten der. Og disse her, når jeg legger det oppi her, så er det akkurat som konglen på en måte limer seg litt fast, når jeg tar dem oppi på den måten her, for det skjer egentlig ingenting med dem. Blir det advent, og det blir jul, og det blir alt nå? Ja, det er det, vet du. Og så kan vi ikke finne sånn en grei kule, da, som liksom tar litt plass. Jula skal jo ta litt plass hos oss. Ja. Så det er jo greit å gjøre det. Og så kan vi ta noen sånne bittesmå julepyntkongler også, da. Setter vi dem bare helt enkelt oppi. Vi gjør ikke så mye ut av det. Jeg har kommet til den alderen der, vet du, hvor det er faktisk veldig greit å tenke litt enklere. Det er det. Det er det. Og så hører vi noen ganger litt triste nyheter på nyhetene på radio og TV, og så våkner vi om morgenen, så ser vi på noe sånt, så det her det gjør oss jo glad for oss å tenke litt positivt og få litt negative tanker ut av hodet. Ja, selvfølgelig. Ja. Og her er det egentlig bare det som vi kaller for lyng, eller kaluna kaller vi det for da. Ja. Og i gamle dager så tok man jo hårlakk, vet du, for at de skulle holde på. Ja, men det fikk jeg et tips på. Ja, ja, ja. Det fikk jeg fra dere guttas. Ja. At du tar litt hårlakk i lyngen, så er den liksom fresjere. Ja, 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 ja. Så det her er jo innmari smart. Og bare kunne, akkurat det jeg gjør nå, det kaller jeg liksom sånn for oss å krydre det litt. Litt sånn salt. Og dette her er pepper. Ja. Det er rosepepper. Rosepepper, ja. Så det her synes jeg er litt sånn ålreit å bruke litt oppi. For da kan man liksom gjøre litt sånn ålreit ut av det da. Ikke være redd for oss, nei, men er det litt for mye? Nei, det er ikke det.
Jeg tenker etter at det er noe med det å glede seg over den tida vi går i møte med. Både at vi skal være sammen som familie, barn og barnebarn og alt sammen. Det å holde noen sånne tradisjoner i hevd er jo liksom litt ålreit, det òg. Ja, så kan vel hele familien være med å lage det. Jeg tenker barna, ja, ungdommene, småbarn, alle, ja, alle bestemor og bestefar. Altså alle kan være med å lage dette. Ja, det er det som er så bra. Ja. Og alle de som har hatt på kurs, så er det jo mødre som har sendt barna sine for å være med på blomsterkurs. Ja, hva legger du på for noe spennende? Ja, dette her er trylletråden min, vet du. Ja. Dette her er buljongtråd. Fortell seerne, hva er det? Det er buljongtråd. Oh. I gamle dager så brukte franskmenn den til krydderbuketter. Mens vi bruker det for litt sånn at det skal skinne litt, da, vet du. Sånn, vet du. Når dette her blir utviklet seg på denne måten her, og jeg bare får surre meg videre, så er dette ikke verst, altså. Og det beste av alt, når mor tenner alle lysa, eller far for den saks skyld, for å være på den trygge sida, så er jo dette her en innmari smart måte å gjøre det på. Ingen krok er mørk, ja. Og så skal du få lov til å tenne på lysa. Vær så god. Ja, og det er oppi her omtrent. Den er bare der. Og følg med nå, dere. Nå er vi i gang med juleprogrammene våre på TV Østfold. Amaryllis, Karle, det er jul og løkplanter, vel? Ja, se her. Amaryllis og løkplanter generelt med svibler. I gamle dager så tok man løkplanter og drev dem fram til jul, men nå kjøper man det jo ferdig. Og jeg har tatt med meg et eksemplar. Jeg har bare tatt av all jord. Jeg har surret litt mose rundt. Flatmose som man finner i skogen, for eksempel. Rett fra skaven? Ja, ja, ja. Og så selger dere mose også? Ja, det gjør vi. Men, og de her er jo sånn at de skal jo nesten ikke ha vann. Nei. Så når du setter det opp i en vase, som dette er sånn, så krever de jo ingenting, vet du. Men så kan man jo bruke noen grener, bare sånn for at det skal være litt sånn ryggrad. Det trenger vi alle sammen, for amaryllisene har jo litt lett for å lene seg litt over. Og da synes jeg også at en vase er veldig, veldig bra å bruke på denne måten her, sånn. Og en av disse dødssyndene man gjør med dette her, er å gi for mye vann. Du skal ikke kline vann opp i skapet, skal du ha bitte lite grann. Bare så vidt en liten dråpe. Og så kan man jo være litt sånn romslig med noen sånne glasskuler, eller om man har litt sten, eller noe sånt som det. Og hvis man spør meg, hvor mye vann skal den ha? Ja. Nei, kanskje en halv kopp en gang i uka. Det er alt. Ikke noe mer, nei. Og du vet jo når han blomstrer også. Ja, det må være 3:50 på julaften ettermiddag. Nei, ja, eller lille julaften. Jeg sier 10:50, jeg vet du, på julaften. Den pleier alltid å blomstre. Og denne her, som jeg har her, den har jo tre flotte stilker som kommer med løkblomster. Så bra kvalitet er det på disse her. Så amaryllis, og her har jeg både til julaften og jeg har til nyttårsaften. Kan det bli bedre? Det blir ikke bedre. Ribbe, amaryllis, da er det jul. Da er det jul! På Guttas Blomster så har dere mye potter, et stort utvalg, og her er en av dem. Ja, vet du hva det er det? Vi er vel en av de som er størst når det gjelder utekroker. Mm. Og det er vel sånn som vi liker å si, vi er jo best på pris også. Jo, jo. Og utvalget vårt er jo stort, og det er jo, de fleste spør om, er de frostsikre? Ja. Men alt inn under tak er jo det beste. Utom det så sprenger jo is fjell også. Ja. Så vi må ha en forsiktig tankegang rundt det. Inn under tak? Inn under tak er veldig bra. Så er man jo velkommen til å se det store utvalget som vi også har på denne tida av året. Ja. For vi pakker jo ikke vekk. Nei, det står ute. Det står ute. Ja. I dag så har jeg tatt med meg denne blåsipressen, men det kan jo også bare være thuja brabant eller smaragd eller hva som helst av vintergrønt. Men det er jo dette her vi svært gjerne vil ha. Men for å oppgradere den litt da, den kjedelige greia, som vi ofte gjør da, så har jeg bare lagt mose under der. Jeg har plantet den oppi med litt leka i bånd. Og jeg har noen sånne lerkekvister som jeg egentlig bare tenkte jeg skulle sette oppi. Jeg er litt glad i både å få løfte opp ting, så det ser ut som det er litt større enn det der. Og så er det sånne ting som man kanskje har i hagen selv da. Ja. Eller om man har lyst til å handle hos gutta, så er jo det veldig hyggelig da. Lete litt og handle litt i kombinasjoner. Ja, jeg synes det er litt hyggelig. Ja. Og så er det så enkelt. Jeg har bare så vidt kuttet den litt i stilken der. Og så setter jeg den bare rett opp i jorda. Ja. Hvorfor kutter du den i stilken? Ja, det er litt lettere å komme ned i jorda. Ja. Ja. Ikke noe annet enn det. Ja. Og så har jeg bare tatt med meg litt sånn jutebånd. Jeg tenkte at det kanskje kunne være litt... Jutebånd, ja. Ja, da. Ja. Kanskje det kunne vært litt greit. Men dette blir
sånn litt mini juletre og Karle. Ja, det er det jeg tenker, for det er jo noen som ikke har lyst til å ha de store trærene mer, vet du, som man hadde. 2,40 meter, og kanskje man har en leilighet, eller man har en innglasset balkong. Det er jo dette helt, helt ypperlig å kunne bruke. Og så det som jeg gjør nå er egentlig bare sånn for estetikken sin skyld, så strammer jeg litt grann, så jeg får den formen jeg har lyst til å ha det til. Og så går det jo an å ha en stjerne i toppen også. Er det? Og det å kjøpe litt lys da. Ja. Kanskje man har lys fra før av også, så er det jo bare å bruke det man har. Dette holder du kurser i, Karle. Ja, vet du hva? Nå er det lenge siden jeg har fått den muligheten. Ja. Men det her er jo noe av det som jeg har brent mye for, å lære både kundene mine og neste generasjon i å få det til. Og så gjør jeg ikke noe mer spesielt enn at jeg bare fester den så vidt som dette her. Og denne her holder jo, vet du. Den holder. Husk på å vanne den. Ja, man må vanne den. Ja, ute, kanskje etter frosten har kommet, skal man begrense det. Men inne, så må man fylle på en halv liter kanskje i uka, tenker jeg. Ja. Men da har man i hvert fall noe som er helt enkelt, helt greit. Og er det sånn at man synes den blir litt trang, så er det bare å åpne den. Ja. Og i dag hvor det er så mye kunstige juletrær, hvorfor ikke ha noe sånn som... Åh, det lukter liksom litt av jul, for det er jo det vi lengter etter, den gode julelukten av gløgg, peppekaker, ribbestek og alt hva den er. Men Karle, kan jeg spørre deg om min gamle avdøde mor? Hun snakket med blomstene, hun sang litt med blomstene, og planter jeg ikke fikk til, de blomstret hos min gamle mor. Ja, det... Er det noe i det der? Ja, det er vel forskningen som har vist at dette her er det noe i. Så hvorfor ikke? Jeg tror ikke du skal... Ja, du kan jo synge noen julesanger rundt denne her også. Jo, men liksom det... Jeg tenker på alle mulige planter, liksom. Blomster, snakke litt med dem, plukke litt. Ja, da blir det glade jul. Det gjør det da. Her lukter det jul, altså, Karle, når vi klemmer på det, og så får det på fingrene. Det er ordentlig jul. Dette her er jul. Det er nobilis, eller edelgran, som noen av oss kaller det. Og jeg har jo begynt så vidt å lage en dekorasjon. Skal det min her, da? Ja, den skal bare inn der. Oi, oi, oi. Nå er jeg stolt av dere at jeg er med som dekoratør. Ja, det kan du glede deg til under eksperthjelp. Ja, ja, det har jeg nå. Det er bare oasis, hvite roser og denne vakre julegrana. Og så tenkte jeg dette her at jeg skulle, ofte vi selger jo sånne 10-pakk med roser til 100-lapp eller mindre, ikke sant? Jeg har tenkt på priser på roser, jeg. Mm. Altså når jeg var guttunge og ungdom og ung mann, det var kjempedyrt med roser. Ja. Altså det dere tilbyr da med disse 10-pakkene, det er jo også masse forskjellige fine farger. Ja, ja, ja. Jeg synes det blir flere og flere fargekombinasjoner i rosen også. Ja, det er jo en hel bedrift, det greiene der, og det kommer jo fra Afrika også. Ja. Enten Kenya eller Afrika. Etiopia. Mm. Ja. Så de har reist langt for å komme til det kalde Norge. Tenkte jeg det. Og for å glede oss. Ja. Så det er noen ganger så er det litt greit å gjøre det. Så er det vel litt fint at vi støtter opp om det de dyrker og tar frem i Afrika også. Er ikke det en måte å støtte dem på? Det er det absolutt. Ja, det er å stille opp for ula nå. Det er det. Og det eneste som jeg gjør med dette her sånn, det er at jeg tar en rose, og så snitter jeg det. Ja. Jeg spikker ikke sånn som man gjør i speideren. Nei, du skal ikke spikke, og det er vesentlig forskjell. Ja. Snitte, spikke. Ja, det er nettopp det. Ja. Og grunnen til at jeg gjør det er jo for at de skal trekke mer vann og riktere vann. Så denne fine, vakre rosa som jeg har her, den der, i dette her så vil den jo holde lenge, vet du. Ja. Og et lite snitt, som det. Ren snittflate, oppi her med den. Det er sånn det skal være. Og så tenkte jeg igjen da, at vi skulle ha et batterilys da. Oh. Sånn at man kunne få satt den litt oppe på. Det er trygt og godt. Da bør ikke brannbien ryke ut. Nei, og hvis man igjen har lyst da, så kan man jo krydre det litt med litt pepper. Det er jo bra. For her er det en liten annen nyanse på pepperen. Ja, ja, ja. Det er rosepepper, men det dukker opp i litt forskjellige farger. Ja. Og hvis du lurer på hvor lenge den er som holder, ja, hva tenker du? Nei, holder den langt ut på nyåret? Ja, noen ganger så gjør den det. Ja, gjør det. Hele mottoet her er at jo mer vi er sammen,
Og det er dette her at her klemmer de hverandre, og i disse tidene hvor vi har vært nå, hvor vi nesten ikke har fått lov til å klemme hverandre i det hele tatt, så er dette her det beste av alt da. Det er jo ikke noe som er bedre. Og så må jeg avslutte igjen da, med denne som jeg kaller for buljongtråd da. Den brenner jo ikke. Men det er litt annen farge på. Ja, nå er det gull. Ja. Gull for alle penger. Guttas står for gull og går for gull. Nei, se her. Så da tenkte jeg at hvorfor ikke legge et sånt et lite lag med bare sånn litt sånne gullfjoner som kan krydre litt og pryde litt og gjøre at dette her blir litt snertent og litt fint da. Så er det jo som TV2-Venke sier, jeg håper det smaker. Håper det smaker. Og det er jo, nå ser vi at det er kunstverk, det er glede. Dere holder til i Dikeveien på Råbekken, og dere holder til på Grålum. Ja, det gjør vi. Det er to gode steder hvor vi elsker å være, og jeg har så mange hyggelige kollegaer, og ikke minst massevis av gode kunder. Ja. Så det setter vi pris på hos oss på Guttas. Takk igjen, Kalle. Riktig god jul til deg og dine, og en god julehandel hos Guttas nå. Takk for det. Det er bare for dere seerne å møte opp og få de beste rådene dere kan få hos Guttas Blomster. Og da har vi her i TV Østfold gleden av å presentere for dere den første artisten vår i God jul Østfold med Karl Robert og Ester. Fra Hanne Mette Band kommer Hanne Mette Gunnarsrud. Vær så god. Det var vondt å åpne ditt brev og lese de ord, de linjer du skrev. Ingen andre enn du kan forklare alt for meg. Det tok tid, så mye tid for meg å forstå at du ville gå. Men jeg tok alt for gitt, all din kjærlighet til meg. Når jula kommer til Hanne Mette Gunnarsrud, velkommen. Tusen hjertelig takk. Og nå er det jula som gjelder. God jul, Østfold med Karl Robert og Ester, for du har jo vært
gjest hos oss i TV Østfold tidligere, sommeren i 2019. Det har jeg, og det var veldig hyggelig. Og da hadde vi veldig lyst til å ha deg med i juleprogrammet også. Tusen takk, det setter jeg stor pris på. Hva du sang for oss først nå? Når julen kommer. Ja, du sier litt om den melodien. Altså, det er jo, det handler jo veldig mye om sånn kjærlighet da, og det er jo et kjærlighetsbrudd. Og når høytider og hvertfall jula kommer, så blir det et litt sterkere savn kanskje, etter den har delt mange år sammen. Ja, så det er den, det den handler om. Hanne Mette Bæhn akkurat lagt tilbake en skikkelig 10-årsjubileumsfeiring, men det blir vel 10-årsjubileum hele året? Det blir det. Og neste år? Ja. Ja, kanskje neste år også. Ja. Vi har jo feiret gjennom hele 2022, og festen ble vellykket den, så det, ja da. Vi feirer på, vi må, man må feire de små tingene. Det er viktig. Fall, ja, hele året. Hvis vi går 10 år tilbake og oppstarten av Hanne Mette Bæhn. 2012. Ja, og så var det. Det var veldig spennende. Jeg sa jo kanskje at jeg aldri skulle starte et nytt band. Jeg ga jo ut første plata mi i 2011. Men sånn ble det. Jeg hadde et stort savn om å stå på scenen igjen, og har han sitt eget band, så kan han jo litt styre litt som han vil, og reise ut når det passer. Ja. Så det var veldig fint, veldig fint, og jeg tror det var mange som hadde savnet han og møtte, ja. På spillejobber, så det var koselig å komme ut, og jeg hadde savnet publikum, så nei, det var fantastisk å starte opp igjen. Da er det mye fint å se tilbake på i den 10-årsperioden, blant annet en Spellemannspris. Det har jeg fått. Fortell seerne noe om det. Ja, det var i 2013 så ga jeg ut andre plata mi som vi kalte minner. Og det er jo gode minner å få, det passer jo veldig bra. Så i 2014, i januar 2014 så sette jeg meg på flyet til Stavanger for å være med på Spellemannsprisen. Vi var nominert med, sammen med flaggskipet Ole Ivars, og ikke minst Rune Rudberg. Ja. Ja. Så vi hadde vel ikke så mange odds for at dette her skulle gå igjennom. Og satt der, og jeg hadde med meg samboeren min. Som også er trommelslager i bandet. Ja, Anders Løuten. Ja. For takken for at den ville så gjerne være med. Ja. For det glemte jeg av på Spellemannsprisen. Såpass, ja. Så når vi satt der, så hadde jo tatt dem av skoene og slappet av, fordi jeg tenkte at det her vinne over Ole Ivars og Rune Rudberg, det, ja, det skal mye til. Så sier han Anders, nå er det kategorien dansmann. Du må sette deg av skoene, du vet jo aldri. Vet du aldri? Nei. Og jeg tenkte, ja, får gjøre det. Og jeg kjenner at det blir likt der, ja. Litt sånn ivrig nå, etter så mange år. Og så kommer de til dansbanen, og så viser de de nominerte. Og vinneren er Hanne Mette med minner. Da er det greit å ha på seg skoene når du skal opp og løpe opp. Det er helt klart. Så det var en fantastisk følelse. Og jeg følte at det gikk så veldig bra med takketal og alt. Litt sånn, ja, litt skjelven. Litt skjelven, så de lurte på om jeg visste hvor mange barn jeg hadde, for jeg hadde først og sagt takke 2-3. Jeg måtte telle opp. Ja, men det verste var at jeg glemte min samboer å takke han. Oi, oi, ja, så det har jeg tenkt på lenge etterpå. Takke nå, du. Ordentlig, så han får det ordentlig nå. Tusen hjertelig takk, Anders, for at du har holdt ut med meg og vært med på alle spillejobbene. Han sa jo nei første gangen at han skulle ikke spille dansband, men han trives som bare det. Han gjør det. Du synes jo på scenen av at han trives. Han er jo sola når han spiller trommer. Hvilke andre har du med deg i bandet ditt da? Jeg har med meg en Hallgeir Lie på gitar. Og så har vi fått en ny keyboardist. Ja. Som heter Bo Thomas Bråten. Han er jo kjent i dansbandsverden. Han har jo spilt i Vagabond i hvert fall. Og så har vi nå i det senere, i sommer, så fikk vi med oss en ny bassist. Jaha. Kjempedyktig kar. En som heter Arnt Ginsenås. Ja. Så. For det er vel også noe som kjennetegner Hanne Mette Bæhn, tenker jeg. Det er dyktige musikere du har i ryggen. Jo, takk for det. Ja. Det synes jeg også. Ja. Og at vi plukker litt ifra andre sjangere, så vi får inn litt nytt og fresht. Og, ja. Kanskje litt andre sjanger også, som vi hører litt inn i de der dansbassene. Lærer mye av hverandre. Jeg ser nå, jeg er 67 år og samarbeider mye nå i studio med
yngre folk også. Og jeg lærer masse av dem også, for det som du sier, litt nytenking og litt nye ideer. Blandet med mine ideer, så blir det mye spennende ting som kommer opp. Mm. Og det veldig viktig, at man har litt nytenkning og ser litt utenfor boksen. Ja, du skal synge en vakker julesang for oss senere i programmet. Hva du skal synge for noe da? Ja, det en vakker julesang, det synes jeg også. Veldig fin. Det en kari fra Elverum som heter Gunnar Hanstad som har laget den låta. Mm. Og den heter Når julen ringes inn. Og det jo, når julen ringes inn, så tenker vi på både de som har gått bort. Mm. Vi tenker på dompappen som sitter ute. Ja. Mm. Julemat og pakker. Ja, den veldig koselig. Og de som kanskje ikke kommer hjem til jul. Ikke sant? Ikke minst det som ute og jobber, på sjøen, plattformer. Mm. Ja. Du sa julemat. Mm. Vi skal snart sette over til kokken vår. Ja. Vi har alltid med en TV-kokk, både i juleprogrammene og sommerprogrammene. Ja. Og i år så det Øystein Rikardsen på Fredrikstad stadion her i Fredrikstad. Men hvordan er forholdet ditt til julemat da? Jeg har stor appetitt. Jeg er veldig glad i julemat. Koser meg veldig. Hva julemat for deg? Ja? Det ribbe og pølse. Det det. Mm. Ja. Og så litt ut i jula så blir det litt pinnekjøtt. Og ja. Risgrøt må vi ha, vet du, litt tidlig på dagen. Da det jo mandel i grøten. Og vi har faktisk mandel i riskremen også. Det mandel i riskremen, for den har jeg vokst opp med, vet du. Med marsipangris i premie. Ja. Til den som får mandelen. Mm. Det liksom... Vi snakker om juletradisjoner. Mm. Har du noen sånn du husker fra barndommen din oppover? Altså, sånne juletradisjoner, det var å reise åt mormor og bestefar, eller farmor og farfar da. Det var jo annet hver jul. Mm. Men nei, det var å samle familier og kose seg, og muligens fikk en liten pakke tidlig på morgenen da. For det var marraspakke også? Oi! For å slippe å være så nysgjerrig til, da tilfredsstilte vi litt nysgjerrigheten. Da. Noen juleaftener så hadde jeg mor og far på jobb, vet du, begge to. Så jeg var sånn hjemme alene. Oi. Og pakkene var lagt under tre. Og det turte du da. Tror du den formiddagen ble brukt å titte på lapper, eller? Ja. Det tenker jeg. Ikke klemme, altså. Nei, ikke klemme, men titte. Titte, ja. Og far min lurte meg på et par med ski en gang. Da. Ble veldig skuffet, fikk ikke ski. Så sier faren min, jeg var vel en 89 år, så sier han at jeg har glemt et pakke. Er det en av det? Så kommer det en sånn lang pakke hver side av. Ja. Men da liksom kjente jeg å være liksom skuffet. Liksom. Masse pakker under tre, men ikke noe langt som var ski. Nei. Men tusen takk for at du kom i juleprogrammet vårt, Hanne Mette. Det jeg som skal takke. Tusen hjertelig takk for jeg fikk lov å komme hit. Det var veldig hyggelig, og nå gleder jeg meg enda mer til jul. Det bare å kose seg. Ja. Nå skal vi hilse på dere seerne der hjemme også. Vi skal ta oss rett og slett en tur til Fredrikstad stadion, og der møter vi på TV-kokken vårt i denne serien. Det nemlig Øystein Rikardsen. Vær så god. Da vi på ærverdige Fredrikstad stadion, og velkommen til deg, kjøkkensjefen her på huset, Øystein Rikardsen. Og vi jo så heldige at du skal være TV-kokken vår da, i juleprogrammet. God jul, Østfold, med Karl Robert og gjester. Og hva kan vi forvente oss av retter da? For først vil jeg ønske dere velkommen hit til oss på stadion. Tusen takk. Vi skal prøve å lage til litt, kanskje ikke de klassiske julerettene. Vi skal prøve å inspirere litt, det som målet da. Da skal vi lage til en pochetta, som vi skal til jul, nærmere jul. Mm. Skal vi ha en vegansk mediterranean biff. Så spennende. For de som ikke spiser kjøtt. Så skal vi ha litt kalkunbryst. Så skal vi ha en ørret. Oi. Og så kommer litt dessert søtt til, det må vi ha. Så jo du kjøkkensjefen her da, i kantina og eventet. Fortell seerne våre litt om det. Ja, vi heter Fredrikstad stadion event. Ja. Vi drifter det som har liksom med restaurantdrifter på stadion. Vi drifter også liksom et par bedriftskantiner rundt på området her. Firma er eid av Verste, så de som er på utvider området her, utvikler det. Og så har vi mye
kurskonferanse, catering, diverse selskaper. Det alt fra bryllup, konfirmasjoner, barndåp. Og i den andre delen så det de som går bort. At det noen minnestunder. Skal vi bytte ball da, eller før vi går opp på kjøkkenet? Er du klar? 1, 2, 3. Hei, hei, hei! Øystein, da vi i gang da, og her på Fredrikstad stadion, og hva skal du vise seerne våre i det første programmet? I dag tenker vi starte med en kalkunbryst, som vi skal fylle med sitrusfrukter og urter. Da tar jeg flott kalkunbryst her, som er tørket av. Legg det sies der, og så tar vi da litt sitrusfrukter, så vi bare tar og deler litt grovt opp i biter. Her noe ting som jeg selv, som det går veldig mye av, ellers jeg bruker mye på buffeter og sånt da, som kald mat. For det har du mye av her på Fredrikstad stadion. Det buffeter på fotballkamper og det her. Jeg har mest buffeter og sånt da. Ja. Og så har jeg mye catering ut til private og bedriftsmarkedet og sånt da. Så vi har ganske mye å gjøre. Folk tror at det bare fotball som skjer her på stadion. Men det langt derifra. Det masse som skjer her. Hvilken blanding er du hadde her nå? Da har jeg tatt sitrusfrukter. Det clementin, litt sånn julaktig. Og så er det da litt sånn persille, litt timian. Litt salt og pepper på her. Bare skal vise hvordan jeg gjør det her da. Ta litt sitron. Ja. Så bare rive over. Bare på fjøla gjør jeg det her da. På sitrusfrukter, det er litt jul liksom. Det er jul. Det er det. Ja. Her kan man også putte i hvis du er veldig glad i litt sånn kanel, litt varmere smaker også. Men nå skal jeg lage sånn som rucolagen her på stadion her da. Ja. Så tar jeg da skinne på kalkunen her. Lager en lomme inn. Ja. Inn her. Ta det her. Nå har salt og pepper i blandingen her, og så døtter det her godt inn sånt. Og fordeler det godt inn på her, uten å liksom å lage hull på selve skinnet. Da. Så ligger det sånn som det her. Da tar jeg salt, godt med salt på. Og sløse litt med saltet. Smake igjen. Det er godt. Ja. Og pepperen. Ja, fin pepperbøsse du hadde da. Ja, så skal jeg ønske å ha hatt hjemme på bordet mitt, som er så galt pepper. Det er sikkert det store. Ja. Så snur jeg da. Så gjør jeg det samme på andre siden. Altså. Krydder her. Ser godt ut, dere. Det er vann i munnen allerede her nå på programlederen. Ja, her er fantastisk godt. Hvor lenge skal dette steke da? Jeg skal ha på opp til 58 grader i kjernetemperatur på det, og så tar det cirka, hvis du på en 100 og... Hvis du har litt dårlig tid, så kan jeg opp til 160 grader, men jeg ligger på 140 grader, så det tar litt vel en times tid i ovnen da. For her har du ikke bein på, her er det lett å skjære opp i serveringsstykker. Jeg holder på med hel kalkun, så har du ganske mye jobb. Det vil jeg tro. Her er den ferdig, liksom. Her er den ferdig. Ja. Enkelt. Hvis det er travelt, finnes ikke noe som er enklere enn det. Skal bare varme panna litt. Men da skal dette gjøres klart da, etter hvert, Øystein. Og så kommer jeg på besøk til deg litt senere i programmet, kan jeg det? Det skal du få lov til. Og vi skal få møte nye, spennende gjester. Vær så god. Og ny gjest er på plass hos meg, og velkommen til deg, Anette Kure. Tusen takk, Kai Robert. Den første kvinnelige presidenten i Norges Bryteforbund ble du valgt til 19. juni. Var det spesielt? Det var veldig stas. Ja, det var spesielt. Det er jo det. Det er
med både ærefrykt og stor entusiasme, som jeg går løs på den oppgaven, å være president i Norges Brydelag. For det ikke så mange rundt i verden heller som har kvinnelige presidenter. Jeg vet ikke hvor mange det men det ikke mange. Nei. Nei, så når jeg på møter i det internasjonale Brydelagforbundet, så det ikke så mange damer. Og så opererer du da med å samarbeide med andre presidenter over hele verden, og så du plutselig på hjemstedet mitt på Grålum, så det Norgesmesterskap i Grålumhallen. Fortell seg gjerne om det. Ja, nei, vi var heldige. Jeg jo, hjertet mitt bor i Turn- og idrettslag Nasjonal i Sarpsborg. Ja. Og vi arrangerer stevner. Og i år så hadde vi påtatt oss å arrangere Norgesmesterskap for ungdom og junior i Grålumhallen. Så det var veldig, veldig stas. Det så godt å komme ordentlig godt i gang med aktivitet etter koronaperioden. For de som nå bryter ungdom og junior, de har jo vært aller hardest rammet. Drive med en kontaktidrett og være i den aldersgruppa som ingen tok hensyn til. Ikke sant. Bare måtte sitte hjemme. Så det å få dem tilbake i aktivitet og se dem ta medaljer, det stort. Så det var veldig, veldig stas. Jeg gikk litt i miljø rundt forbi der, og så masse glede, vet du. Det masse. Det var så mye glede, for jeg tenkte i forhold til det jeg driver med musikk også. Ja. Altså, det var så mye glede igjen, liksom. Det mye idrettsglede, og det jo noe av det som den sterkeste drivkraften min til å være i idretten. Det jo å få lov til å være sammen med alle disse fantastiske unge menneskene. Som jeg har fulgt nå fra de var... Jeg har jo vært i brytemiljøet i cirka 20 år. Og mange av de som nå på landslag, voksne, store, sterke, flinke mennesker som jeg har fulgt siden de var småttiser, 4 og 5 år gamle, så få lov til å være ved siden av. Det en sann glede å få lov til å være sammen med så mye fine folk. Er det noen store arrangementer på gang fremover nå, når vi titter inn neste år og sånn? Som du vet om, jeg tenker sånn internasjonale ting. Ja, det jo det. Neste år så starter jo VM i neste år. Ja. Det jo et mesterskap som det første kvalifiseringen til OL i Paris i 2024. Så det store ting på gang, men vi har jo... du husker sikkert at når vi pratet sammen for cirka et år siden, så hadde vi akkurat gjennomført et VM i Oslo. Det husker jeg, vet du. Og det var jo en ellevill opplevelse. Ja. Den var så ellevill at vi gyver løs og prøver å få til et nytt VM i Oslo i 2026. Og såpass, ja. Ja, såpass det. Ja, så det jo det vi som styret har som et av våre hovedpunkt nå, å prøve å få til et helt covid-fritt VM i Oslo med fulle tribuner. Så det vil jo også det som skal skje neste år være en oppkjøring mot et forsøk på. Så får vi se om vi klarer å få alt på plass som må på plass for å lage et så stort arrangement, men vi har det som mål. Og jeg hører det minste antydning til noe covid-19 på nyhetene nå, så det sånn. Vi forholder oss ikke. Vi kan ikke gå gjennom det en gang. Neida, det orker vi ikke. Og det som du har sagt i mange forskjellige sammenhenger også, og det jo barn og ungdom, enten vi vil eller ei, som også da driver med nære idrett til hverandre, som har lidd mest under dette her. Det gleden jo stor. Gleden stor. Og det en utrolig raus og flott gjeng i Brytinga. Ja, det altså så mye fine folk. Ja. Det litt sånn gentleman-sport oppi det hele. Ja, det er røft og tøft og litt sånn... det noen som liker å kalle oss sånn på fleip at vi en bakgårdsidrett. Men makante flott gjeng. Ja, det det. Ja, veldig. Jeg tror kanskje det jo ikke så mange kvinnelige presidenter i norske særforbund heller. Nei. Vi har jo 55 særforbund i Norge, og nå er vi 14 damer som president. Så vi jo ikke mange. Men jeg vet jo at mange av de andre, flere av de andre, har jo fått ganske mye stygge meldinger og mye sånn. Jeg har ikke fått én, jeg har så fått bra. Bare fra mine egne, bare lykkeønskninger og varme og kjærlig omtanke. Så det jeg er veldig stolt av å være en del av Brytø-familien. Men har vi noe tall på hvor mange prosentvis er kvinnelige utøvere med den idretten på verdensbasis? Nei, på verdensbasis er det jo ikke mange. Nei. Men det blir jo stadig flere damer som bryter. Ja. Så bryting er jo en eldgammel idrett, men som kvinneidrett så er den jo ikke gammel. Nei.
Men vi jobber jo for å promotere, for bryting er også en veldig flott idrett for kvinner og jenter. Men noen ganger, Anette, så har jeg lurt litt på hva du har skrudd sammen som. Fordi at nå er du jo president, og det er du helt sikkert 365 dager i året. Ja. Det er sikkert et eller annet som skjer, som du må forholde deg til som president. Men så er du jo også biblioteksjef da på biblioteket i Sarpsborg, og der er du i gang med gravemaskinene. Jeg kjører forbi der og ser at... Ikke bare gravemaskiner, men også betongbiler. Ja, det er kommet så langt nå. Ja. Det er ikke bare gravemaskiner, men betongbiler. Og så skjer det store ting da i november neste år. Fortell om det. Ja, tenk at den skal få lov til å være så heldig i livet, du. Ja. Og få være med på så mye fine ting. Nei, vi skal også bygge nytt bibliotek i Sarpsborg. Nytt hovedbibliotek i sentrum. Og det blir en utrolig flott gave til innbyggerne i Sarpsborg neste år. Hvis alt går som det skal, og det tror jeg, så er det rett og slett årets julegave i 2023 til innbyggerne i Sarpsborg. Ja, det må det jo være. Vi snakket litt sammen før sending her, og du sa at Sarpsborg var egentlig litt sånn tidlig ute, men på noe som kunne ligne på litt moderne bibliotek helt tilbake til 50-tallet og 60-tallet og sånn. Ja, ja. Du vet, det huset som vi nå skal pusse opp og bygge på, det er jo tegnet av fantastiske arkitekten Ove Bang. Det stod ferdig i 1941, så når det var krig i landet, så hadde man også råd til å bygge, og tok seg råd til å bygge bibliotek. Og nå er det vanskelige tider, og Sarpsborg gjør det samme. Tar seg råd til å bygge noe som er alles til fellesskapet. Ikke sant? Som skal legge til rette for at vi skal kunne være sammen på... mange og litt uforpliktende måter. Det er jeg glad for. Men det de gjorde i Sarpsborg da, etter krigen, det var jo for eksempel at man kjøpte inn et TV-apparat på slutten av 50-tallet, og inviterte befolkningen til å komme og se på fjernsynsteater, og høre på konserter som ble vist på TV, for det var jo ikke alle som hadde råd til å ha TV, men alle skulle få mulighet til å komme. Ja. Man var veldig, det var veldig moderne den gangen det huset stod ferdig, og at det var en egen barneavdeling. Det hadde et helt stort rom, to store rom, en eventyrsal og en samlingssal til unger. Eventyrsalen? Ja, ja, oppe i annen etasje der ute. Der er det mange som har gode minner. Husker det? Ja, den skal nå åpnes for publikum igjen. En litt annen drakt, men det blir et vidunderlig hus altså. Ja. Og det moderne biblioteket da, det blir jo et samlingssted for tre generasjoner, fire generasjoner, det, som du sier. Det blir møteplassen for sarpingene. Det gjør det. Ja. Det er det det skal bli. Det skal, vi trenger ikke plass til flere bøker. Vi har de bøkene vi trenger. Ja. Men vi har ikke hatt plass til folk. Så det er det vi bygger nå. Nå bygger vi møterom, arrangementssal, åpne arealer hvor man kan bare sitte og være til stede, hvor man kan tilfeldig bompe borti noen som driver med en eller annen aktivitet. Det skal være et rom hvor man kan drive med læringsaktiviteter med hendene, et skaperverste, et folkeverste, hvor man kan... jeg ser jo for meg at vi kan... Ja, for eksempel at husflidlaget kan komme og lære ungdommen å reparere klær. Veldig moderne å reparere klær. Ja, det er blitt det. Det er det, vet du. Ja. Men de må lære det en plass. Ja. Og symaskiner til utlån. Kanskje en loddebolt til utlån. Og så kunne flott. Lage og lære også med hendene sine. For det er jo også viktig. For det, en ting er å lese om å reparere klær. En annen ting er å sette seg ned ved en symaskin og faktisk reparere klær. Så kan det bli litt minikonserter kanskje? Foredrag? Litt debatter absolutt, kanskje? Absolutt. Debatter skal det være. Ja. For bibliotekloven sier jo det. At vi skal være et sted for offentlig samtale og debatt. Og da, ja. Så det står i bibliotekloven? Det står i bibliotekloven. Så det må jeg sørge for at skjer, så lenge jeg er biblioteksjef. Så det er veldig spennende. Så jeg gleder meg til å få mulighet til å åpne opp et hus for folk i Sarpsborg, og virkelig se at kreativiteten og samkvemmet mellom folk får lov til å blomstre i dette nye, store, flotte huset. Ikke sant? Ja. Og hvis tidsplanen kommer, så blir det jo som du sier, det blir jo... 2023s julegave til innbyggerne i Sarpsborg. Og vi må jo satse på at den tidsplanen holder. Må det? Ja, det må jeg signere. Du er litt på om den. Jeg er litt på om den. Du følger med på betongbilen og måtte være i rute. Ja, da, det er så gærlig, vet du, at jeg
fleipa jo med at jeg skulle gå og passe på dem på utsiden av byggegjerdene. Ja. Og ha på meg en rosa hjelm. Ja. Og jeg fikk altså en rosa hjelm i gave av kollegaene mine. Ikke sånne gule, nei, men nei. Rosa hjelm. Ja, sånn at du skulle vite forskjellen på meg og de som hører til på byggeplassen. Ikke sant? Fikk du en rosa hjelm? Ja, så jeg har en rosa hjelm. Faktisk med en sånn påklistret tiara, for jeg er jo så jordete også. Sånn. Så det har jeg. Nei, så vi passer på og er godt involvert i prosessen, så dette blir veldig spennende. Veldig spennende. Mm. Vi har juleprogram. God jul, Østfold, med Robert og gjester. Hva er juleminnet dine, Anette? Og jeg er jo en sånn skikkelig juledamme, vet du. Ja. Så jeg begynner jo å tenke på jul sånn midt på sommeren. Såpass? Ja, ja. Da tenker jeg på, begynner jeg å planlegge, for da lager jeg likør. Jaha, ja, på sommeren, gjør ja, den klar. Ja, ja, når kirsebær er modne, vet du, så må du begynne å tenke på jul. Og jeg prøver å kjøpe julegaver tidlig, ja, ja. Sånn at jeg kan kose meg i desember. For ja. Desember er, jeg er jo sånn som, jeg pynter ikke til jul. Nei. Før på lillejulaften. Nei, ikke sant. Vi har adventspynt. Sånn er det hjemme hos oss også. Vi, ja. vi pynter juletre lillejulaften. Det er sånn litt høytidlig, liksom. Sånn er det hjemme hos oss også. Ja. Men det er mye julemusikk, og det er mye baking. Jeg elsker å bake, og familien min elsker å spise kaker. Ja, så du baker alle 7 slag av det? Jeg baker 8, 9 og 14 nå, jeg. Oh. Så det, nei, så, det, så min jul er en familiejul hjemme. Og det er et veldig strengt program. Som starter med, som er litt styrt av både TV-program og andre ting, ikke sant? Ja, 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 det hører med etter programmet. Så det begynner på lille julaften med pynting av juletre, og da starter vi med sånn ordentlig å smake på all julebaksten på kvelden etter at treet er pyntet, og så sitter vi og ser vi på hjemme-alene-filmen, ikke sant? Ja, koselig, så er det så godt, ja. Tar med deg han som snubler i teppet, eller? Nei, jeg synes ikke han er så morsom. Hopper over han, hopper over det er mer han. Julefilmer. Det er mer julefilmer, ja, det er det. Også, og også det der å bare skru av TV-en og så bare høre på julemusikk, ja. Og sitte. Julepynt og stue med peis, og det er det. Så nei, jul er en sann glede. Så det er, jeg gleder meg til det. Også at vi kan kose oss med jul da. Kose oss med det, og adventstida. Ja. Så jeg har jo også en sånn en adventskalender som jeg gir til kollegaene mine. Ja, åja, fortell om det. Ja, da gir jeg dem, da får de en tekst hver dag på e-post, et dikt, eller et utdrag fra en bok jeg har lest, eller noe sånt. Så de får også en tekst av meg hver dag i adventstida. Så det samler jeg på hele året, jeg leser jo mye. Samler på det, og så får de en liten adventskalender. Så det er veldig hyggelig å planlegge, så det må jeg også, fordi at da skal jeg ha mange tekster. Nå skal jeg prøve ikke å gjenta av meg selv. Så det koser jeg meg også med store deler av året, faktisk. Og så er det, som du var inne på, viktig å kose seg litt i adventstida. Slipp å få den der oppjaget, stressa juleforberedelsen i desember og sånn. Ja. Men kanskje bruke litt tid. Så. Ja, og så er det jo sånn at jul blir jo uansett. Mm. Og ungene blir jo glad hvis man lærer seg å nøye, på en måte, eller ikke nøye seg, det er feil, men lærer seg å glede seg over det ikke man sant? Har. Ja. Hvis man som foreldre og familie er rolig, så tror jeg alle blir roligere. Så det der å kose seg med forventningen, for det er jo det det handler om, forventningen om det som skal komme. Vente på noe. Vente på noe, det er en fin ting. Så det prøver vi på. Deilig. Og en sånn utålmodig person som meg, så er det godt å ha noen ganger noe som kan ta litt lengre tid, da. Så er jo det fint. Takk for at du ville være julegjest da, Anette. Lykke til med både jobbinga som president og jobbinga med å få ferdig biblioteket i Sarpsborg til november neste år. Tusen takk. Riktig god jul til deg og dine. Riktig god jul til Robert. Og da skal vi kose oss med en nydelig julesang igjen fra Hanne Mette Gunnarsrud. Vær så god. Strever for ei strid, slik er det støtt før juletid.
se utenpå. Det skjules i et sinn den kveld når jula ringes inn. Det da vi mottar kristne ord i sammen rundt et julebord. Og glittrende står treet der den største kveld på jord. Men midt i vår egen juleglede bør vi huske dem. De som seiler langt der ute og som sikkert lengter hjem. Alle de som står ved graven bøyet ved en fakkel gul. Med sitt dype savn av dem som aldri mer får feire jul. Det så mange ting man tenker på som ingen kan se utenpå. Det skjules i et sinn den kveld når jula ringes inn. Det da vi mottar kristne ord i sammen. Og glittrene står treet der den største kveld på jord. Ja, det mange ting man tenker på som ingen kan se utenpå. Det skjules i et sinn den kveld når jula ringes inn. Det da vi mottar kristne ord i sammen rundt et julebord. Og glittrene står treet der den største kveld. Nydelig julesang fra Hanne Mette Gunnarsrud. Det gikk dypt inn i hjertet, Hanne Mette, og sikkert hos dere ser nå. Ny gjest på plass, og velkommen til deg, Belinda Andersen fra Frelsesarmen i Sarpsborg. Det stemmer, tusen takk. Og jul er jo hyggelige ting, men du har faktisk noe å fortelle seerne våre om at køene blir lengre og lengre og lengre hos dere i Frelsesarmen, og fortell om det. Ja, vi har jo sett det nå siden tidlig høst, at det flere og flere som kommer for å få hjelp. Mm. Og som vi alle vet, så jo det økte matpriser og strøm og alt det som vi har hørt mye om. Mm. Og da det flere som har tatt kontakt med oss, det det, for å få hjelp til mat, rett og slett. Men merker du noe forskjell på hvilke mennesker som kommer opp, på en måte? At det litt mer, ja, vanlige folk har jo et uttrykk som har blitt brukt veldig mye nå, men merker dere i Frelsesarmen noe til det også? Vi har sett at det flere eldre, det uføre, og så det gjerne de som kanskje går på noe ytelse fra NAV som arbeidsavklaring, da har du ikke så mye, eller det minste uføretrygda. Mm. Så det ser vi at mange av dem klarer ikke å få det til lenger. Nei. De har klart det lenge, men nå går det ikke. Så det har vi sett en økning på, og så har vi selvfølgelig også merket flyktninger fra Ukraina. Der det jo mange som har kommet til Sarpsborg, så der det mange som har bedt om ekstra hjelp. De får jo også ytelser fra NAV, heldigvis, men de får jo ikke noe ekstra, så for eksempel nå til jul da, så jeg tenker alltid, hva om det var meg, ikke sant? Hvis det var meg i familien min, hva hadde jeg ønsket, bortsett fra mat og klær? Mm. Og jeg elsker jul, så jeg tenkte julepynt, så vi har bidratt med at de har fått i hvert fall litt adventstaker og litt stjerner og sånne ting da, for at de skal få en litt hyggelig opplevelse, gjøre det beste ut av situasjon. Ja, for det har også vært veldig mye omdiskutert i media, det med størrelsen på det beløpet som ble gitt til våre gode venner nå fra Ukraina. Ja. At liksom, det skal jo dekke alt. Det skal jo dekke, jeg håper å si, sanitet, det skal dekke dusj, det skal dekke sopp, det skal dekke alt, i tillegg til ordinære matvarer, og der merker dere køen på det. Ja, vi ser jo, det jo forskjell på flyktningene også. Noen får det de trenger, men de som ikke har et permanent sted å bo, som er innlosjert hjemme hos private familier, der det mange som ikke har fått stønaden ordentlig enda. Da. Ja. Så der vi på banen, og så samarbeider vi med NAV og sånne ting for å finne ut hvem som trenger det. Mm. Og så det jo som du sier, da, at en ting er å ha dårlig råd, men hvis du skal starte helt fra scratch, du skal ha alt fra salt til pepper,
lapper ja, til ja. Mel, ikke sant? Sånne ja. Ting, så forsvinner pengene fort. Gjør det, det sånn det vi andre vant til, liksom. Ja. Å ha i skapene våre, og sånn, men her det liksom å starte fra null. Ja. Ja, så det vanskelig, det ser vi. Så vi har en god blanding av både flyktninger, og ikke bare fra Ukraina selvfølgelig, men også andre som sliter. Mm. Og vi har eldre som har klart seg i mange, mange år. Mm. Og vi har unge som akkurat har startet arbeidsliv og akkurat har barn. Ikke sant? Så det vi ser alle, faktisk. Mm. Det er bredt. Fortell seerne våre konkret hva dere gjør i forhold til utdeling av matvarer, blant annet i Frelsearmen. Ja, når det kommer til matvarer så har vi utdeling en gang i uka, men de kan komme hver 14. dag for det så mange. Ja. På fredager da så er det for uføre og eldre og rusavhengige som ikke har barn som bor hjemme. Mm. Og så har vi en egen for familie der vi deler ut mat og bleier og det som de trenger, eller noe de trenger da. Mm. En supplering til det de har. Mm. Så det er jo matutdelingen, men så har vi jo mange andre ting også. Det er mange som ønsker samtaler, blant annet. Det er mange som er ensomme. Ja. Så vi prøver å sette i gang tiltak. Eller vi ser behovet, da. Mm. Og så setter vi i gang tiltak. Mm. Så siste nå at vi har trening hver uke. Nei, så koselig. Jo, det var så mange som sa at vi tør ikke gå på treningssenter. Nei. Og det er det jo mange grunner til. Men en av grunnene er jo økonomi. Det er jo kjempedyrt. Og så er det, du har kanskje ikke klær. Nei. Og du tør kanskje ikke gå til de andre som står og har trent i mange år. Det er litt skummelt. Så da fikk vi muligheten til å starte trening, og vi har gitt dem klær og utstyr. Mm. Så mange av dem har fått nye sko, og vi opplevde faktisk at det var noen som fikk nye sko første gang i livet, og det var veldig rørende når vi sto inn på butikken og «Vær så god, du skal få dem her», og så var det faktisk første gang de fikk helt nye sko. Men har dere trening av fysisk i der dere holder til? Det foregår inne på, ja. Du vet at på Frelsearmen i Sarpsborg, der har vi frittstående stoler, som vi setter sammen når vi har gudstjeneste på søndag. Ja. Og når søndagen er over, så bare flytter vi alle stolene, og så er det full styrketrening. Så søndagstrening? Ja, men det kom på mandagen, så etter søndagen så er det mandag, og da er det bare å komme oss og trene styrke. Og der har vi mennesker i alle aldre og fasonger, og så det er veldig bra. Gjør du deg noen tanker, Belinda, når du pynter hjemme ditt i familien din, og det er lunt og godt og varmt, og det skal feires jul med. Jeg blir litt rørt selv når jeg sier det, med mat på bordet. Gjør det litt inntrykk på det, på de menneskene som kommer? Ja, det gjør det, fordi at jeg er veldig glad i jul, og jeg har hatt det veldig godt selv i oppveksten, selv om vi har ikke hatt mye penger, fordi pappa jobbet og mamma var hjemme, men alltid hatt den gode julefølelsen og vært sammen og fått noen julegaver og sånn, men sånn som jeg ser nå, som det har blitt, så jeg sier til ungene mine at dere er veldig heldige, så på en måte vi har muligheten til å gjøre alt det her. Mm. Og så forteller jeg jo alt som jeg ser, ikke sant, gjennom året og alle menneskene. Jeg kan faktisk kjenne på litt dårlig samvittighet når du står hjemme, men samtidig så vet jeg at vi har prøvd å hjelpe alle så godt vi kan, og at ingen skal få avslag eller det skal ikke komme noen å banke på døra vår, og så sier vi nei, dessverre, vi kan ikke hjelpe det. Dere er åpne. Vi hjelper alle som trenger det. Mm. Ja, så da har jeg i hvert fall litt god samvittighet for det. Men det er klart at man kjenner på en ekstra takknemlighet når du har sett så mye og så mange som har det vanskelig. Da. Er det ekstra inntrykk å oppleve at små barnefamilier kommer? Ja. I går så satt jeg på NAV, og da var jeg med en barnefamilie som jeg kjenner godt. Mm. For vi har jo sånn samtalegrupper og sånn hos oss, og den familien er med der. Og da er det sånn at huseieren der de leier skal rive huset. Så de har fått beskjed at fra med neste uke så har ikke de noe sted å bo. Mm. Og NAV prøver å hjelpe, og vi prøver å hjelpe, men det er ikke så lett da. Boligmarkedet i Sarpsborg er veldig, veldig vanskelig. Mm. Og når moren da forteller at barna ligger våkne, og de er redde for at de må bo på gata, det må jo ingen heldigvis, men det er barns tanker da. Mm. Og det er klart at det er vondt å høre, så det er, det er mange, mange skjebner, og det er kjempevanskelig å stå i sin situasjon. Du vet at du har tak over hodet, og du skal få det, men hvor, ikke sant? Hvor skal du bo? Skal ungene bytte skole? Skal de flytte til en annen by? Det er så usikkert, da. Det er den usikkerheten som de må gå med hele tiden. Og mye av det bunner jo i dårlig økonomi, fordi hvis du alltid må flytte, du leier, og så må du flytte fordi huseieren skal rive, og plutselig så er det sopp og mugg. Forrige uke så snakket jeg med noen som hadde rotter på kjøkkenbenken. Såpass? Ja, så det er kjempevanskelig å jeg drar jo ofte hjem til folk også. Jeg har startet med det nå, spesielt etter korona, så jeg har begynt med et husbesøk i uka.
for å på en måte komme nærmere familien også, ha god tid til å finne ut hva er dere trenger hjelp til, hva kan vi gjøre for at dere kan få et bedre liv. Mm-hmm. Og da har jeg begynt å reise hjem for å få et bedre innblikk da. Mm. Og så har jeg også invitert noen hjem til meg hvis de ikke vil ha besøk. Så det er litt sånn, ja, du får den gode samtalen, du kan ta en kopp kaffe og te, og du kan prate sammen. Vi kan jo selvfølgelig ikke gjøre det med alle, for det er mange, men vi kan, velge noen som vi, får en godt samarbeid med, da. Sånn at vi vet hvor skoen trykker, for det er jo så forskjellig fra familie til familie, og fra person til person, det er jo enkeltpersoner også. Siv og jeg var så heldig nå forrige uke at vi fikk feire en som har vært rusfri i ett år. Nei, jo, og fordi det er som du spør, det er mye elendighet og mye vondt, men det er også mye glede. Og han her har vi liksom fulgt hele veien fra han bodde i campingvogn til han har klart å legge flasker på hylla. Så flott. For godt, forhåpentligvis. Men vi besøkte den på sykehuset, og det var rett før jul i fjor, så det er jo et år siden nå. Og vi gikk inn en avtale om at han skulle slutte. Og så før jeg dro, så tenkte jeg at de fleste som er på sykehuset, sånn, særlig mannfolk da, i hvert fall, sikkert damer om, de vil alltid ha sjokolade og brus. Ja. Det er liksom det går i. Men så tok jeg med en bibel også, og så tenkte jeg at jeg vet ikke om han er kristen, jeg vet ikke om han kommer til å åpne den. Og jeg vet at det er vanskelig å lese en bibel hvis du aldri har gjort det før. Så jeg tok en gul tusj, og så streka jeg under. Det er sikkert noen som ikke liker at jeg skriver i Bibelen, men det gjør jeg altså, streker under. Det er vel flere av oss som gjør det, ja. Og streker over skriftsteder som er viktige for oss. Så tenkte jeg, det her tror jeg er ord som på en måte er til han. Følte at det her er riktig. Og så gikk det jo noen måneder da han kom ut og sånn, og så ringte han meg på en mandag, så sa han, vet du hva, i helgen så holdt det på å gå gærent, sånn. Det holdt på å gå tilbake. Men så sa han, men vet du hva som fikk meg til å stoppe? Så nei. Og Bibelen, sånn. Han hadde åpnet og lest det mora som var streka under, så det var så godt. Det er så godt med en god historie nå, da, at liksom, det går bedre for mange. Ja, for det må jo dere ha med dere. Ja, når dere ser såpass mange triste ting gjennom det arbeidet dere gjør. Vi må feire alle seire, så vi var der nå med kake og kaffe, og fikk feire. Så flott. Ja. Og nå skal vi snakke om noe ekstra hyggelig, og det er juletradisjonene dine i forhold til mat, altså. For vi skal snart hilse på TV-kokken vår igjen. Ja, ikke sant? Jeg er jo vant til ribbe og sånt fra før, og mamma lager hjemmelaget surkål og alt det der. Men det har forandret seg litt med året, ja, fordi jeg feirer med søstra mi og mannen hennes, og dem er vegetarianere. Så der er det nøttestek. Og mamma, hun spiser også nøttestek. Mannen min spiser ribbe. Jaha. Og jeg og barna, vi spiser stek. Så det blir sånt. Og det er julaften du snakker om nå. Det er julaften, ja. Så her er det mange forskjellige. Og mannen min prøvde seg på pinnekjøtt et år, men det har jeg slått hardt med på. Det var sånn. Jeg synes det lukta jo veldig litt, jeg må si det. Så det er mye forskjellig på det bordet. Og så er det sjokoladefondant til dessert. Oi. Og is. Å, du verden. Ja, så det er litt forskjellig. Takk for at du ville være julegjest her. Tusen takk. Og lykke til med det viktige arbeidet dere gjør i Frelsesarmeen, Belinda. Takk. Nå skal julegryta koke frem til jul. Det skal han. Og vi skal ha julekonsert i Tune kirke den 22. desember. Det gleder vi oss til. Da tror vi til igjen datteren min Camilla og jeg med masse spennende gjester. Og alt skal gå inn i gryta deres. Bra jobba, Kai Robert. Tusen takk. Da skal vi sette oss godt til rette og se hvordan det går med kalkunen til Øystein, TV-kokken vår. Vær så god. Vi skal ha noe god dessert og Øystein til kalkun. Og hva har du lagt til rette for her da? I dag tenkte jeg vi skulle lage til en kalkun. Litt sånn lyst og lett. Så jeg tenker vi skal ta en fruktsalat, eller himmelsk fruktsalat, med et krydderlake på. Hva har du i krydderlaken da? I krydderlaken så er det to deler vann, en del sukker, litt stjerneanis, litt vanilje, vaniljestang, og her litt sånn her clementin, kan godt ha opp litt... Sånn når du koker det, kan du godt ha opp litt sitron også. Det der, ja. Bare for å få litt syre på det, for det blir veldig søtt. Det blir fort veldig søtt. Og det er ikke... Vi må jo ha litt syre i det også. Sånn. Og så kokes det her bare litt opp på plata da. Mens jeg koker litt der nå, så bare kutter jeg da frukten. Jeg liker ikke frukten så alt for stor. Så jeg liker å kutte litt små biter. Ja.
Og så er det viktig med, når du lager til fruktsalat, da, det må være mye farge. Det skal være ting som du som vekker skikkelig appetitten. Så da lager jeg sånne fine biter. Skal ikke sånn. Bare smake godt, det skal, skal være pent riktig, å se på. Se. Og så skal vi ha litt sånn her, skal vi se hvordan du fileterer en appelsin da. Mm. Tar av siden på siden her. Så tar jeg kniven og la den liksom følge rundt, ja. Så vi får bort det hvite. Det skal vi ha bort. Det skal bort. Og så tar jeg bare rundt appelsinen sånn her. Ja. Så får du en... Nå lærer vi noe nytt igjen, dere. Så får du en sånn helt fin, ren. Og da har du det sånn som det her. Så ser du her, har du sånne... appelsinen er liksom delt opp i sånne båter her. Ja. Men du har det her skallet til båten der. Mm. Så det er kniven inn forsiktig. Her må du ikke... Leke. Når jeg spiller trompet, så skal jeg passe på trompetfingrene. Da er jeg forsiktig inn sånn. Og på motsatt side inn på båten der. Og da er en fin filet her, som er helt uten skinn. Ser du det? Så er det sånn. Jeg lar meg imponere av deg, Øystein, når jeg ser den teknikken der. Jeg vet ikke om jeg har tørt å gitt meg ut på den en gang. Det ligger noe trening bak, da gjør det. Ja. Jo, du er jo diplomkokk, da. Fra Gastronomisk institutt. Det er ikke småtterier, eller? Ja, det vil jo bli noen år siden man tok det her, da. Men jeg har bestandig vært interessert i mat, da. Ja. Så jeg synes mat har vært kjempegøy, så jeg var bitteliten. Se der. Så da var det som å klippe ut matbilder fra hjemmet, og kinder og klær, blar som mora mi hadde hjemme. Limte det i bok, da, før jeg kunne... lese og skrive, men jeg kunne lese bilder, og hvis jeg skulle rømme hjemmefra, så måtte jeg kunne lage mat. Ja. Så da startet jeg liksom med å klippe ut, lage en klipp- og lime-bok med matbilder da. Men du har ikke Fredrikstad-dialekt, du? Den kommer fra vakre Tromsø, gjør den ikke det? Det stemmer det. Ja. Litt lengre nord. Mm. Litt kortere sommer. Mm. Det var det som var grunnen til at jeg ble igjen her med da. Vil du være her? Og kjærligheten, det var det som gjorde at man blir stående senere. Fant en spennende kjærlighet i Fredrikstad. Jeg fant en flott dame, hun som er mor til mine to barn. Se der, ja. Og da blir man ofte, da gir man opp alt det andre da. Ja. Og så bare heller på over, kan jeg kjøle seg litt ned, men heller bare over her nå. Nå skal dette få stå. Så skal vi servere det her litt senere da. Skal oppi litt, komme litt mer jordbær oppi. Og skal vi servere med en råkrem etterpå. Da har vi laget til blandet sammen de beste fruktene vi har. Masse godt oppi masse der. Masse godt, og med krydderlake. Da skal vi legge det oppi i skål. Det er en krydderlake. Ja, vi kokte sammen sukker, vaniljestang. Stjerne anis, og litt kanel. Jopp sånt. Og så skal vi ha på en her er en eggedosis. Åja, så det er ikke vanlig krem liksom? Nei. Eggedosis. Piska eggedosis. Ja. Og så vender jeg inn piska krem her da. Ja. Men er det en litt sånn hvitere i varianten, eller? For noen av eggedosisen kan jo være litt gule. Ja, men det, liksom, det blir liksom på at du har... Det er kremmen og sånt da, som gjør at det blir liksom litt lysere fargen da. Det er delikat, vet du. Men det er desserten til kalkunen da, men hvordan går det med kalkunen da? Skal vi sjekke den da? Skal vi sjekke den? Ja. Ja. Skal vi se her. Nei, jeg er spent på hvordan kalkunen har godgjort seg i ommen hos han Øystein Rikardsen. Her kommer den. Oi, for en lukt da, Øystein. Her har vi kalkun. Oh. Den har vi, hvis jeg har stekt den, så har vi øst over litt av det fettet her. Mm. Som hele skyen etter hvert da. Mm. Så den blir saftig og mye god smak. Og så har jeg tatt litt av den skyen her. Har jeg brukt igjen her som har kokt ned. Ja. Så det her er sausen, det er ikke mye. Nei. Men det skal bli til, skal vi se. Mm. Skal jeg bare stikke et lite tur bort her og hente en tallerken. Det er bare å glede seg og se hvordan man skal gjøre klar kalkunen her, altså. Her kommer tallerkenen til han, Øystein. Ja. Og så skal jeg legge opp... Fyr på der. Vi tar litt av det her
grønnsaken her. Ja. Det er litt av det som lå under. Ja. Så har du sortert litt epler og rosenkål i godt med smør. Ja. Rikelig med smør oppi her. Rikelig med smør. Ja. Du kjenner det lukter deilig. Godt smør her. Og så er vi spent. Oi, oi, oi. Skal vi tørre? Skal vi tørre? Ja, vi prøver det. Hvilken farge skal det være på kjøttet? Det skal være noe sånn her da, en fin. Uverden. Skal vi holde med to sånne skiver der? Ja. Legg de på sånn. Så la de i bånd, ja, altså kjøttet oppå. Og så har vi da denne vekokt av appelsin og krakk. Ja. Ta litt smør. Jaha. Bare varme litt opp. Ja. Bare litt av det skiver. Da har du ski og smør og blander oppi der, ja. Ja, ja. Så pisker jeg bare godt. Ja. Sammen. Sånn som det her. Og her er så gode smaker. Her er skikkelig ekte smaker. Og sauset skal ikke være mye saus heller på. Nei. Der. Og så skal vi ha polikkeren. Han kommer kunstverk også. Ikke bare smaken nå, men det skal se vakkert ut. Vær så god. Gleder oss. Ja. Han vet å lage seg kalkun, TV-kokken vår, Øystein Rikardsen. Og dette var nest siste innslaget i det første programmet vårt i serien God jul Østfold med Carl Robert og gjester. Jeg skal ta dere med i en innspilling på denne her, Belinda, trompeten. Og jeg fikk gleden av å spille inn en julemelodi skrevet av William Christoffersen fra Ole Ivars. Og det var da med Nidarosdomen guttekor. Og den heter rett og slett juletrompeten, men før det så minner vi hverandre om at vi tar godt vare på hverandre nå i førjulstria. Prøv å få ned skuldrene litt. Ta ekstra godt vare på de som kanskje ikke har det så bra om dagen i høstmørket. Og så lover vi å være tilbake neste uke med nytt program. Ha det bra!